Velkommen til en ny dag med opplagte tips. For dagens tema det er tilbakemeldinger. Og vi lurer på om du har opplevd noen gang å få en tilbakemelding som du hverken ble klokere av, eller kanskje til og med ble litt lei deg av. Og så lurer vi på om det er opplagt for deg at tilbakemeldinger de faktisk kan være kilde til vekst og utvikling, forutsatt. Forutsatt at de er konkrete, faktabaserte, og det er i hvert fall vår erfaring at de kan bli både nyttige, og det kan bli helt trygt å få en tilbakemelding. Og selv om dette er opplagt, så er jo det tydelig at det gjelder ikke overalt. Vi leser jo stadig vekk og hører på nyhetene om situasjoner der det blir gitt såkalte tilbakemeldinger som ikke er spesielt verken utviklende eller konstruktive. Ja. Eller så blir det kanskje ikke gitt en tilbakemelding der det hadde vært nyttig med en tilbakemelding. Så hva er dagens tips, Monica? Dagens opplagte tips, det er hvis du vil gi en tilbakemelding. Vær helt tydelig på hva du så, hva du hørte. Fortell hva du likte. Hvis det er noe du lurer på, spør. Og gi forslag til forandring basert på det. Og om du har et tips som gjelder tilbakemeldinger, så del gjerne i kommentarfeltet.